poenget at det går ingen at jeg hater hvis da hadde du poenget at jeg får aldri fullført en setning jeg snakker med deg. Det går jeg faen meg ikke ned på! Ronny! Går jeg faen meg skjerpe deg! Nå må du slappe av litt, Ronny. Ronny! Jeg tror du burde ta... Du skal ikke overstyre andre mennesker! Ja, men det skal vi tenke sånn, da vil jeg alt. Levende internetsex 24 timer i døgn. Sinnssykt dominerende, men du burde roe deg litt av den ned. Nei, nå går det! Du burde roe deg litt av den ned. Fitte faen, altså. Jævla diktator, faen! Diktator? Dommest jeg har. Og her det hytta. Og her påskeeggene. Og her familien. Hvem blir sendt først hjem fra hytta i påskefjellet? Vil mor? Vil bror? Vil søster? Eller blir det bestefar, kanskje? Vent og se!